Liker du å danse lambada? Ja, litt beskjeden, ja. Jeg vet at han liker det veldig godt. Fordi at i forrige aksjon så viste vi en film når en av brødrene danset lambada på skolen. Og jeg vet hvem som lærte han å danse lambada. Det var nemlig Jaime. Og du liker å danse lambada, det har jeg sett på film. Ja. Og vet du, Rosangela, nå har jeg en kassett her bak, som jeg har med lambada. Er du klar? Ja. Da skal vi kjøre den kassetten, og så nå må dere vise ålesunderne hvordan dette her virkelig skal gjøres, altså. For de kan det ikke, altså. Jeg har sett dette der flere ganger her, og det ser ut som når du lukker på kyrne, altså, så er det like uorganisert. Så nå må dere prøve, og så gjøre dette her akkurat her nå, så får dere vise dem. Nå må dere se veldig nøye etter, for slik skal det nemlig gjøres. Kjør båndet, du. Ja, sånn skal det gjøres, altså. Dette der, det imponerte meg.